Se llevan los 20. Jeg har bare lyst til å ha et minne, for jeg liker det stedet veldig godt, skjønner du? Ja. Nei, jeg tror ikke at det her naturlig heller. Jeg tror det her fått fra jordbruket. Altså, da skal det regne, og det her skjer sikkert ganske ofte.